Det blir som om du er spiller i et skuespill hele kvelden, egentlig. Så du kan på en måte bare være noen andre enn deg selv, men du er deg selv. Det er liksom en forstørret versjon av egoet ditt. Hvis jeg kan si det sånn. Jeg tenkte vi skulle prøve å være hos deg rundt... hvor mye er klokka nå, egentlig? Så pleier vi å bare dra ut til drag en gang i måneden på det eventet, fordi da, først og fremst så er det en så stort lokale, så det er mye plass, og da kan vi liksom gå rundt uten å bli skvist i parrykk og pepper og hips. Det er masse dritt som er kjøpt på eBay, som man aldri vet når man får bruk for, fordi det er sparkly, og jeg er en drag queen, så... Sminkfjerner, make-up, børsterens. Det begynte vel rundt da jeg var 18 år, tror jeg. Så var det meg og bestekompisen min som bare bestemte oss for å kle oss ut som jenter til Halloween, og så... ja, da begynte vi med drag. Det var kjempegøy, det var som... Det var som å kle seg ut, liksom. Som folk kler seg ut i kostymefester, hvis... Du liksom synes det er jævlig gøy å kle deg ut. Jeg er egentlig ikke så fornøyd med det jeg skal ha på meg i dag. Så jeg lurer på om jeg skal gå innom... Hvem som er rett selv og sånn. Det er drag queen, det er nesten selvbestemt, tror jeg. Uttrykket kan jo være det samme fra den ene til den andre til den tredje, men motivasjon er ikke nødvendigvis den samme. Slik at noen kan nok være drag queen fordi man føler at det er viktig for ens egen opplevelse, identitet og tilhørighet, mens andre kan være drag queen fordi at de har funnet ut at de er ganske gode til det, og at de kan leke med verden. Jesus Christ. Jeg kommer nå, ha det. Pappa er der, så... Det er skjedd gradvis. Ja, det er sånn der vi begynner med Halloween, da. Liksom, vi skal ha Halloweenfest, og sånn, skal du... Nei, jeg skal være kvinne, liksom. Altså, bare gjorde vi det, og så var det kjempegøy. Nå har hun bursdag, vi skal kle oss ut, og sånn. Ok, da er vi kvinner. Ja. Og så begynte vi liksom å ha kostymefester når vi kunne, liksom. Ja. Bare for å gjøre det, da. Ja, sånn at vi hadde en unnskyldning til å kle oss ut. Ja, men vi fikk alkohol, ja. Så er det drag queens, som egentlig bare er en sånn en narrativ holdning til kjønnsrollene, som er alt for sneve, da, og ikke inkludere nok. Så vi bruker bare alle de... Vi bruker alle de virkemidlene som gjør at kvinner er kvinner, og bryr på menn, og vi ser det som kvinner, og bare... Vi er klokken, det er veldig kritisk. Jeg tror de som ikke forstår hva det egentlig handler om, kan fort misforstå oss. Og det er noen som faktisk spør oss bare, er dere transer, eller? Hva er dere? Og bare, nei, vi er ikke transer, vi er bare drag queen som klær oss sånn, så vi har det gøy. Drag er performance art, liksom. Vi har kommet så langt at vi bør på en måte se gjennom at det her er veldig... ja, igjen, snevert... måte å se det på, da. Så det er liksom ikke nok farger i paletten, da. Veldig mange opplever at de får mye bedre kontakt.
At de kan oppleve seg selv mer charmerende, mer lekende. Og noen virkelig sånn, hallo, jeg har aldri fått sånn sjanse i hele mitt liv, som nettopp da. Så det er grunnen det, det er de inntrykkene jeg har fått. De som forteller meg noe sier at verden møter dem med smil og kvalifisering, som kan bruke det. Du blir liksom, hva skal jeg si, man blir en annen, man blir den karakteren, og så får du liksom selvtilliten til den karakteren, på en måte, hvis det er mening. Jeg tenker at uansett hvem man er, når man maker seg, eller man bruker så mye energi på seg selv, utseendet sitt, så blir man på en måte opphøyet til et annet sånn, altså nesten sånn superstar, ikke sant? For ja, ja. Man er jo gjerne veldig stylet opp, da. Man blir litt sånn, man får sånn, det er veldig klant da, med sånn, sånn kjendis. Ja, ja, men det er liksom... Føse? Men det er liksom... Det er jo det karakteren er basert på, på en måte. Så får du liksom den... kjendiskonferensen. Mhm. Og folk... Altså, folk forholder seg til deg på den måten da. Mhm. Og shit, du var liksom veldig... spesiell. Du må være noe, liksom. Jeg orker ikke mer! Hva faren da? Når alt kommer på plass, når du får tits og klits og wig og hele pakka, så er det liksom, du blir denne gradvis i prosessen. Luna Lux. Sandra. Folk stiller. Det er ikke så veldig overraskende. Men det har ikke skjedd noe mer utenom det, egentlig. Det er mange som sier masse positive ting. Vi har omtrent bare fått positive tilbakemeldinger.